Alright, så vi tilbake med Survivors tirsdag, og vi spiller på et splittet map som nettopp har blitt lagt inn av Pai, som heter Elf. Det første gangen jeg spiller på mappet, så jeg egentlig sykt spent på hvordan mappet her ser ut, og hvordan matchen kan gå seg til. Så det første vi tenker nå, det egentlig at du skal bare kanskje hoppe inn i midten. Skal vi se om vi får til å... Skal vi se om vi får til å få noe sweet gear, for eksempel. Det har vært veldig kult. Skal vi se nå. Oh, vi fikk faktisk noe kult. Det gjorde vi. Så da stikker vi bare hitover, egentlig. Stikker vi bare hitover. Går vi inn en ska, sverre da. Oh, nei, men det siste her også. Og så den bru her. Var egentlig ganske mystisk map. Det, som bare sånn første inntrykk her, så ser det ikke noe stort ut. Det var ganske kult map. Det ser jeg. Jeg fikk sverre da. Herlig. Kan vi ta på oss litt gear, kan vi jo. Må der, sånn, og så det i inventoryen. Får vi et steinsverd, herlig, og litt mer arrows. Nå kommer han der selvfølgelig med sverd, da må vi springe. Han har kommet garantert å targete meg så lenge. Nå skal jeg prøve noe lurt her. Hva ser jeg nå? Der, sånn, et hit, to hit, tre hit, sånn, og der smekker vi ned. Da døde vi, da døde han min her. Og jeg fikk fullt arm armor. Vi fikk fullt arm armor, seriøst. Allerede. Første inntrykket mitt, eller første matchen, gikk jo dritbra. Herregud, og jeg hadde dette ned her, eller? Du, dette ned her, faktisk. Dette er på en sånn svær sånn øy. Gøy å si. Det var jo litt mystisk, da. Det var jo litt kult. Det var litt spennende. Så var det et utrolig kult map også, det må jeg si. Det var litt mystisk, det var kult. Ser altså at det noen folk oppe her. Kanskje det noen bra kister oppe her. Kanskje ikke. Jeg vet ikke. Og sånn. Der. Sånn, fikk vi han. Smikket vi henne. Så ser vi at mappet det egentlig greit stort, altså. Det helt greit stort. Var litt, var en del kule hus her på toppen. På toppen av mappet, som vi kan gå inn i. Ah, hvor stilig. Dette var ganske unike bygg også, så dette synes jeg var stilig, altså. Dette synes jeg var stilig. Oi. Får litt titt på den her. Sånn. Hvorfor prøvde den seg egentlig? Ja, ok. No worries. Vi tok den i alle fall, så det er bra. Det er bra. Ok, så jeg vil egentlig ikke gjøre det her. Å ta masse ting i kista her nå, det vil jeg egentlig ikke gjøre, men jeg har ikke så veldig mye valg. Vi tar ikke den og den. Dem kan vi... Vi har ikke noe flint stil der, så derfor kan vi ikke brenne dem opp. Så vi kan heller gå inn her, sånn. Inn her i huset her, og så finner vi en kiste som er sikkert, garantert opp hit. Men det var ikke, og da heller vi putter dem inn i her. Hvor vi har raw fish, trenger vi ikke. Cooked fish, det kan vi ta med. Her har vi raw pork chop, cookie og en cake. Vi kan replace med det der. Og så kan vi komme oss nedover igjen, Ok, her har vi en jente, skal du se. Som kommer sikkert til å slite igjen, ja. Siden at, nei, var det smash nå? Nei. Så kommer jeg til å slite nå. Oi, så droppet jeg. Jeg droppet fishing rodden min med en feil. Å, herregud, det kunne han død, da vi. Nei, det kunne kanskje ikke, men. Herregud, jeg droppet med en feil. Hvor fløt? Jeg droppet han med et uheld. Hvor artig. Den her var jo egentlig ganske stilig map, det synes jeg. Det var en ganske kult map, det ser jeg en spiller også, tror jeg. Wow. Hvor ble det av fishing-loaden min? Den er ikke her, nei. Fishing-loaden min, ikke jeg, vet du, spiser vilt kake. Ok, så kommer vi til en ende her. Hvor bort er fishing-loaden min, sier jeg? Fikk ikke på den her. Nei, så døde vi! Nei! Jeg hører jo ikke, så mistet jeg fishing-loaden. Nei, Jeg må begynne å tenke gjennom hva jeg hjelper å gjøre. Jeg må begynne å gjøre meg litt mer organisert. Jeg er så klumsatt, jeg er så...
Så vi gir ikke opp. Vi skal i alle fall klare å komme til dette match. Det har jeg nesten bestemt nå. Jeg må være fullbestemt, og så må jeg være skjerpet. Jeg må være oversiktlig. Jeg må tenke rask og få masse meldinger her på... Skal vi kjøre nå? Får jeg veldig mange meldinger her nå på... Meldinger av en kompis. Men han forvent, kompisen min forvent. Det får han også. Det får han. Vi skal bare komme oss opp her nå og få sverd selvfølgelig. Tar vi... Neida. Det der er Riha. Det der får du ikke lov til å gjøre. Nå skal jeg ta deg, Riha. Ikke stikke fra meg. Ikke stikke fra vind. Kommer selvfølgelig en bak meg. Så for... Luringa! Jeg blir lurt! Ikke kult! Stygt! Ikke lurt! Nei, det går ikke! Nei, folk som lurer meg og sånn, det liker jeg. Det går ikke! Nei, men vi skal vinne! Nei, glem det! Vi skal vinne! Ok, så oversiktlig, skjerpa og vinnerinstinktet. Nå skal vi klare det. Ok, start her om 3 sekunder. Hvis vi får frem, får smykket bort noen spillere! Vi skal få klokken, kom igjen. Don't look back. Ikke se tilbake. Skyt oss nå, spring opp her. Ja da, vi starter meget bra også. Vi dør i alle fall ikke. Ikke nå. Vil ikke dø heller. Neida, vi kommer oss rett. En tyste med en tøstblate. Sweet. Herlig, du har ikke sverd. Bra, du har ikke sverd, herlig. Det synes jeg fantastisk. Vi fikk en bue. Så fikk vi et sverd. Herlig. Sånn, og vær, ok. Starte først, må være oversiktlig. Vi har noe sverd og bue. Vi har et armor. Herlig, får vi et sverd til. Det skal ikke han her kompisen vår få. Vi skal i hvert fall klare å smekke noen ganger, så bommer vi på første pila. Kom igjen. Bang. Der tok vi den. Herlig. Ok, skjerpa. Nei, vi kan ikke se tilbake. Ikke. Stopp. Ok, stopp litt her nå. Og så starter vi igjen. Ok, skjerpa. Vi skal vinne. Vi skal i hvert fall klare å vinne. Ok. Kom oss opp i treet, så vi får oversikt. Kanskje det er noe spennende inni her også? Det tror jeg ikke. Sikkert i en plass er det nok spennende. Nå er vi litt oversiktlig her nå. Og så får vi cleanet litt inventory der. Bare en pil igjen. Det er greit. Vi kommer nærmere midten nå. Se som vi er ganske snart midten her også. Så må vi spise. Før de, helt tatt, der kommer det 200 folk der også, ja. Skal vi føre dem inn til hverandre? Hvis de her ikke er teamere fra før av. Så tror jeg vi kan føre dem i hverandre. Det kan vi gjøre. Dem er her. Dem har der. Ok. Summer Blue Team. Hvordan treffer jeg inn? Hopper vi ned. Hjemme hos portover. Send oss portover. Følger han etter oss. Usikker. Det gjør han. Vi har ikke noen piller. Vi springer. Vi har ikke fullt liv. Derfor springer vi. Og sammen etter oss. X snitch. Sketchy navn. Veldig sketchy navn nå. Men vi springer fortsatt. Oi, der fikk vi litt fall damage. Ikke bra, men pass på at vi ikke får for mye fall damage her. Så vi mister liv. Vi har egentlig, han tror kanskje han har litt bedre armor enn meg. Vet ikke. Det er jeg usikker på, men i alle fall vi kommer bortover hit og skriver en bad i chatten her også.
Vet ikke hvem som er bare der som teamer på full etter meg. Det vet ikke jeg. Så... Kan ikke klage på det, mister. Eller kanskje du har lyst på en fight også, kanskje. Det må vi klare å få til, men vi må få... Finne et område her hvor det er litt mer safe, skal du se. Skal du se. For her kommer jo det en spiller til. Vær snill så han ikke orker å få etter meg. Åh, Bear, vær snill da. Please. Please. Vær vennligst og slutt å følge etter meg. Kan ikke bare få et game hvor de må ikke kan følge etter meg. Vær snill. Vær så snill. Hvis vi klarer bare å hoppe opp her nå sånn. Kjem etter nå. Ok. Nå kommer han, vet at vi er i hvert fall. Vi får første vidt han på han. Han selvfølgelig klarer å ta meg! Åh! Herregud! Det er så nærme! Det er så nærme! Det var det! Det er så nærme! Det er så nærme! Åh! Det er så nærme! Vi er tilbake. Vi er tilbake, folkens. Det er 3 sekunder igjen nå. 3 sekunder igjen. Du har et cute Katie og Amrotics her nå. Vi kommer til midten. Han selvfølgelig må smekke meg, selvfølgelig. Vi får i alle fall noen ting der. Han er et sveit, han er et sveit. Stikk av. Ikke si at du må... Nei, selvfølgelig så må han komme mot meg. Eller etter meg. Stikk av. Way, nå er han ikke etter meg. Herlig, nå er han ikke etter meg. Fantastisk. Men vi har jo bare boots. Jeg så han, det gjorde jeg. Og en helmet. Fantastisk også. Vi dropper den der, sånn. Og så tar vi han Amrotics her. Hvor man har sveid eller ikke, det vet jeg. Men nå tar vi alle for han der. Vi tar alle for Amrotics. Fantastisk. Der, sånn. Wow, så kjenner den til. Nei, vi har ikke fullt liv. Vi har ikke fullt liv. Ikke ta meg nå, kompis. Ok, han følger ikke etter meg. Det er bra. Ok, herlig. Herlig at me, oh, bom, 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 bom. Og, jeg lurer på om, hvis ikke han der med det bra armoret har dødd, så har vi en stor utfordring. Men har han dødd? Så, vi har uansett en utfordring, fordi at en eller annen person her har nesten fullt Iron Armor. Det er jeg nesten sikker på. Vi får i alle fall prøve å ta den her også. Vi er nesten sjanseløs uten å, hvis vi ikke har noe bra chestplate, da er vi sjanseløs. Rett og slett. Ok, får ta ut den der med chestplate. Kommer vi inn i her, skal vi se. Ta den der også. Har vi ikke bare en? Der er han der med... chestplaten, ja. Å nei, bytte han seriøst fra en chain, nei, men iron til chain. En dum. Hvorfor gjorde han det? Ja. Da får vi i hvert fall plukke opp det han hadde. Men hvis han ikke brenner opp eller gjør noen dårlige ting nå. For nå ser det ut som vi kan slite ganske fantastisk. Nå sender jeg til en person bak meg. Det er sånn 100% sikker på. Sånn. Stakk den av. Nei, der er han. Nei, vi fikk bare ett hit på han. Vi får to hits på han. Halt det ved han. Alt er vi igjen, og vi død selvfølgelig. Oh my god, ok, nei, møte. Jeg må si tusen hjertelig takk for å se på episoden. Vi klarte ikke å vinne. Vi kom oss til alle for et match til det som målet. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Dere får ikke en like, så får du kommentere, så får du abonner. Så snakkes vi i morgen med en splittig ny video. Mitt navn er Norvin. Adios, amigos.